RST forkurs, oppgave 9-12, om flaggermus. Flaggermus er nattaktige dyr. Nattaktive dyr. For å orientere seg sender de ut ultralydsignal som de mottar ekko fra med sine store følsomme ører. Ved hjelp av denne teknikken så danner de seg et veldig godt bilde av omgivelsene. Akkurat som et skip gjør ved bruk av radar. Her brukes altså lydfarta i luft til over 340 meter i sekundet. Det er litt avhengig av temperatur, for eksempel. La oss skrive opp det. V til lydfarta er 340 meter i sekundet. A. Når flaggermusa skal finne avstanden til et bytte, bruker den tidsforskjellen mellom den lyden den sendte ut og lyden som blir reflektert. Ok, så hvor stor er tidsforskjellen dersom avstanden er 6 meter? Så da er det slik at her er... Flaggermusa. Hvordan den ser ut? Her er flaggermusa. Og her er... fluga. Det er ikke godt å si hva det er for noe. Men avstanden her er da S er lik 6 meter. Spørsmålet er hvor lang tid det da tek for det her flaggermusa. Fluge. La meg skrive opp. Flaggermus. Fluge. Hvor lang tid tek det? Vel, lyden skal gå, flaggermuset sender ut lyd, den treffer fluga, lyden blir jo sendt i alle retninger, men noe blir sendt tilbake igjen. Så lyden gjeng 6 pluss 6 meter, lyden gjeng 12 meter. Farta er det, da bruker jeg bare at T er lik, la meg si at jeg brukte S her, det var litt teit, men så skriver jeg heller strekning. Delt på fart. Og det er altså 2 ganger 6 meter, delt på 340 meter per sekund. Det blir 2 ganger 6, delt på 340. Det blir 0,0353. Og så skal jeg være litt forsiktig med enhetene her. Meter delt på meter per sekund. Der det her er hovedbrøkstreken. Hva kan jeg gjøre her? Jo, jeg ganger med sekund over underbrøkstreken. Den gjeng mot den, og så korte meter mot meter, så jeg setter jeg med sekund, som jeg skal gjøre. Så tida er lik 0,035 sekund. Eller, egentlig helt korrekt, er det 0,04 sekund. Jeg tok med et ekstra siffer her for å se om den femmeren var en ekte femmer, eller om det var en firer som var rundet opp. For hvis det her var 3,49, for eksempel, da skulle jeg ha 0,03 her. Så det her er det mest korrekte svaret da med kun ett gjeldende siffer i 6 meter. Det var A. Så det tek altså 0,04 sekund for en typisk kveld på en avstand på 6 meter. En flaggermusart kan benytte ultralyd med frekvensen 83 kHz. Hvilken bølgelengde svarer det til? Så det er altså i B, så har vi satt for denne gitte flaggermusarten, så er frekvensen lik 83 kHz. Det er altså 83 ganger 10 tredje hertz, så husk at hertz er like 1 av hver sekund. Farta her oss, skal finne bølgelengden. Og da bruker jeg det
for å sette opp den formelen som du kan finne i tabell, og du kan også huske den. Men jeg synes alltid det er greit å ta utgangspunkt i det som jeg kan i søvne, altså S er lik V ganger T. Altså for oss, S-en, det er bølgelengda, skal da være lik V ganger den T-en her, er perioden. Og perioden er en over frekvensen. Så jeg får at lambda er lik farta over frekvensen. Det blir formelen min. Altså, litt sånn vanskelig føring her. Lambda er lik V på F. Så må jeg nå med dette. Lambda er lik V på F. Det er alltid greit å liksom forstå de formlene du bruker, og se muligheten til å slå opp i en tabell, men det er jo det her som er poenget, å forstå fysikken som ligger bak. Og når fysikken er såpass enkel som det her, så synes jeg det er greit for meg selv, og også for å vise at jeg skjønner det ved noe sånt enkelt som det her. Ja, så lambda, bølgelengda, er likt av fart på frekvens, altså 340 meter per sekund, delt på 83 ganger 10 i tredje hertz, og nå skriver jeg den som 1 over sekund. Og da ser jeg at den gjeng mot den. Det blir 340 delt på 83 x på 3. Altså 4,096 ganger 10 minus tredje. Meter. Den kunne jeg skrevet ut bare for å forsikre meg om at det, så jeg ganger med sekund over og under hovedbrøkstreken og kortere mot hverandre. Så det blir meter. Så det blir altså millimeter, det her er 10 minus 30 meter. Skal vi se hvor mange siffer er det her? 2. Her er det 3 gjeldende siffer, her er det 2. Så korrekt her er å runde det av til 4,1. Så kan jeg skrive det som millimeter da. Det er ikke urimelig. Ja, så det var flaggermusa. Ikke så veldig vanskelig, egentlig. Bare bruk av S er lik V ganger T. Med da lambda og F i stedet for S og T.